Det her er min måte å klippe gress på. Det er artig, og så er det veldig fin den styringen. Hvis du har ratt, så kommer du ikke helt inn til trestammer. Den her er veldig fin og nøyaktig, men husk på, aldri inn til treet. Det finnes andre måter å klippe gresset på, med selvgående robotklipper. Jeg har ikke prøvd det i det hele tatt, men jeg har lyst til å kikke på en. Jeg har selvfølgelig gitt noen utfordringer også. Hvordan han klipper rundt treet. Se hvordan han tåler det. Det som er viktig å tenke på med en sånn, du får med en liten kobberstreng som avgrenser områdene. Så hvis du har en fugledam, eller betongheller, eller grus, eller en stor innsjø, så slipper du at den havner uti. Setter du opp den strengen, så skjønner maskinen at den skal holde seg innenfor grensa. Når den er nesten tom for strøm, så går den tilbake til huset sitt og lader opp. Når den er fulladet, så går den tilbake der den slapp inn. Så da kan den bare faktisk legge seg ned og slappe av. Og vente på at plenen har klippet seg ferdig.